vanskeligere å finne en bedre høstdag akkurat som i dag. Åh, beste årstiden. Det var skikkelig digg om dere kunne vasket sykkelen til tante Ingrid også. Kanskje komme på besøk og gjøre det. Det er viktig å lære det viktigste, liksom. Ok, hva har man på seg på en løpetur i 9 grader, regnvær, høst? Vi har løpebelte med en flaske, burde sikkert hatt med en til, men jeg kan fylle opp flasken underveis, en liten bar. Så er det også plass til mobilen min her, hvis jeg vil ha med den. Det skal jeg nå, fordi jeg skal møte en venninne ute i marka, liksom, og det er jo sjansen for at vi møtes uten at vi må ringe hverandre. Relativt liten. Så har vi høyhalset, alltid digg. En bøff oppå, alltid digg. Flispannebånd. Håret i flette, fordi hvis ikke så blir det helt flokehelvete. Så har vi tynn regnjakke. Veldig tynn. Veldig digg. Kan ha den også under den. Men nå er den oppå. Så har vi Speedgoat 6, er det det? Godt bruk, men også godt skylt etter økt, og da varer de mye lenger. Just so you know. Og til slutt så har jeg med meg et lite lifehack, synes jeg. Tynne merino-hansker. Hanskene blir jo våte når det er regn, så på en måte det liksom å ha sånne tjukke hansker hjelper, de blir bare bløte liksom å kalle. Men når det er merino-ull, så holder det varmen likevel. Og det er sånn, man trenger egentlig ikke hansker, fordi ja, det er jo liksom, det er jo ikke kjempekaldt, men det er likevel litt kaldt på fingrene når man løper. Så jeg bruker kanskje ikke armene nok når jeg løper. Men ja, skohorn burde jeg hatt hjemme. Men jeg kjører heller litt morgenkip nesten. Ok. Klar for løping. Trygve reiser til Japan på torsdag. Jeg skal være der i 2 uker, og da kjente jeg mitt ansvar for at han ikke har spist fårikål hittil i høst. Han var ikke hjemme på fårikålsdag, som er siste torsdagen i september, tror jeg, mener jeg husker. Jeg har spist fårikål og laget fårikål, men det var jo veldig populært, for det er jo kjempegodt. Så det var ikke noe rester igjen til han. Stakkars. Så i dag tenkte jeg skulle lage det, og det er jo en rett som er veldig lett å lage, men også blir folk veldig imponert, som er helt uforståelig, fordi det er basically bare kål og får og pepper. Men derfor tenkte jeg vi skulle lage det, sånn at jeg kan servere det til han etterpå. Jeg drar på trening mens det holder på å lage seg, og så er det klart. Og jeg kan få skryt for at jeg har imponert med en utrolig god middag, som jeg har brukt basically 10 minutter på å lage. Win-win. Ok, det vi trenger er jo da kål. Og jeg synes jo på en måte nesten kålen er det beste i fårikålen, så jeg har kjøpt mye kål. Jeg har kjøpt 2 kål. Og fårikål er jo enda bedre dagen etterpå, så ja, det er jo ikke dumt om det er litt igjen. Oi. Ja, kål, det kan jo rulle litt på benken. Ops, ops. Og så har vi kjøpt da lam fårikålkjøtt. Og da leste jeg i går at man kan bruke, jeg pleier bare å bruke fårikålkjøtt, for det er liksom det billigste. Men hvis man er litt sånn ekstra, så er det da man kan bruke bog, nakke. Var det det? Ja, jeg husker ikke. Jeg søkte opp. Det er masse forskjellige typer man kan bruke, i hvert fall. Noen er liksom mer finere deler enn ikke. Men det er jo litt digg at det er litt sånn fett og sånn oppi, for det er jo det som gjør at den kraften blir så god. Ja, så da skal vi kutte. Jeg tar alltid av det ytterste bladet, bare sånn. Tenker at det liksom... Ok, vær forsiktig. Sånn.
ikke gjør dette hjemme på å si. Gjør det hjemme, men vær forsiktig. Dette på en måte det hardeste delen av jobben. Tenk at naturen lager dette liksom. Det jo så... Bare se inni disse lagene. Så pleier jeg å putte litt sånn at alt har litt av den der... at alle bitene fortsatt henger litt fast i denne. For da detter de ikke så fra hverandre. Men det egentlig ikke så viktig. Det jo liksom ikke en estetisk matrett sånn. Ja. Ok, det var egentlig kuttejobben. Så lang tid tar det. Kameraet fortsatte til med å gå. 1:58 dette klippet vart, og jeg har ikke mye igjen å lage den retten. Ok. Vi har en sånn sage, sånn slow cooker og pressure cooker. Det her bare å lage gryte egentlig, det det jeg vanligvis gjør, men siden jeg skal på trening så tenker jeg at det mer liksom safe å la denne stå på i gryta, enn at den bare, eller oppi her da, enn at det står sånn på gryta. Fordi denne her føler jeg liksom, den stoler litt mer på, sånn at ikke, ja, ting brenner seg eller går galt eller et eller annet. Og så kan jeg jo pressure cooke den også renne hvis jeg har dårlig tid. Men nå har jeg ganske god tid. Men anbefales, man tenker sånn, dette en kjøkkenting som jeg ikke kommer til å bruke noen ting. Vi bruker den masse. Altså risotto, currer, grytekjøtt, alt sånne, altså en god gryte liksom, på høsten. Hadde jeg ikke laget det hvis jeg ikke hadde hatt denne. Men den tar litt plass, men anbefales. Ok, dandere i gryta. Starter med kjøtt først. Fettet ned. Sånn. Altså det finnes jo 1000 måter å gjøre dette her på. Så man kan liksom også sånn brune kjøttet først og alle mulige sånne greier. Men hvorfor gjøre det vanskelig når man kan gjøre det enkelt? Så legger vi kålen og kjøttet. Og så det da hel pepper. Noen bruker hvetemel også imellom. Men igjen, man trenger ikke, så da gjør ikke det. Og så leste jeg at man kunne ha oppi einebær også, så det prøver jeg. Kanskje det kunne være litt sånn spennende. Prøver jeg oppi litt hvitløk også, tror du det kunne vært godt? Nå var jeg litt sånn, gjør det enkelt ikke vanskelig, så begynner jeg å gjøre det vanskelig for meg selv, men ja. Alt blir jo bedre med hvitløk på en måte. Ok, jeg kjører på litt hvitløk også. Det viktig for immunforsvaret. Jeg hørte på radioen at jo mer du knuser hvitløken, hvor mye den finhakkes og sånn, jo mer immunforsvarbyggende stoffer og alt sånn det i den. Så ideelt sett så burde man liksom bare kutte den i bittesmå biter, for da det enda bedre for deg. Men denne her lar jeg bare koke med. Og så kjører vi litt kjøtt igjen, neste lag. Kål. Oi, det her blir jo nesten i overkant fullt da. Ja, slapper det nedi. Sånn. Overraskende lite. Det var veldig rart å helle av denne, men nå ble det sånn det ble. Overraskende lite vann egentlig. Men den kålen slipper jo veldig mye vann. Så kanskje man må etterfylle litt etter hvert da. Der. Det var det. Jeg har seriøst nesten filmet konstant mens jeg har gjort dette her, så dette tok kanskje 4 minutter. Slow cook. Kjør. Det et eller annet dyr som driver og roper rundt der, men uansett, på en søndag for noen uker siden så var jeg på Reko-ringen, og de som ikke vet hva det det liksom Reko så for rettferdig konsum, og da kan du liksom kjøpe direkte fra bonden. Og da kjøpte jeg altså denne sansekefir, som da rå geitemelk, rå sauemelk med melksyrebakterier, sånn at det blir en kefir, og masse godt
kjøtt fra liksom hele dyret, kraftbein, grytekjøtt, altså alle delene. Og det, for det første så er det liksom veldig hyggelig da, å hilse på liksom bonden og hvor dyret kommer fra, eller hvor melka kommer fra, eller noe sånt nå. Men for det andre så er det veldig gøy å kjøpe, hvis man først skal kjøpe kjøtt da, så er det veldig gøy å kjøpe direkte fra bonden, og også kjøpe liksom en kasse eller sånn hvor du kjøper en del deler, og du får faktisk forskjellige stykningsdeler, fordi hvis du skal spise kjøtt, så er jo det mest bærekraftige å utnytte hele dyret. Og hvis du da kjøper der, så kan du faktisk få alle mulige stykningsdeler som du enten ikke hadde fått tak i på butikken, eller som du kanskje ikke hadde kjøpt på butikken. Og da kan man utfordre seg selv med å lage forskjellige retter med kjøttstykker som du kanskje ikke vet hvordan du skal bruke, og så må du lære deg det, og så får det liksom en ekstra positiv dimensjon fordi du faktisk lærer noe nytt. Så nå skal jeg kose meg med litt kefir her. Naturlig proteinrik, litt lett og litt hel geit- og sauemelk. Fra glade dyr. Så det anbefales. Det er forskjellig rundt om i Norge og i Oslo og alt mulig. Tilbake in my happy place. Jeg vet ikke om det var ironisk eller ikke, men det er ikke det beste, det er ikke det verste stedet å være. Nå skal jeg sykle hjem igjen. Og det er høst, og det er regn, og det er kaldt. Og da er det bare å kle seg deretter. Så her har vi da, sykkelantrekkene. Skal vi klare å få til dette da? Først legger vi på seg. Setter seg på. Sånn. Så da er det bare å få på seg voksen bleie. Og vågbukse. Var det ikke regn på hver tid, så hadde jeg på dobbelttre. Men nå skal det sikkert regne litt på veien. Så da kjører vi regner på over. Og da på isgass. Sykkelvotter. Med sånn her, ikke sant? Det er digg. Da er vi klar. Syklehjem var litt dumt å kle på seg før jeg hadde ryddet opp ferdig her inne, for det er jo ikke temperaturen for mitt antrekk her inne i bomberommet. Men ja, all for you. Man blir litt lykkeligere menneske å sykle, jeg bare sier det. Særlig med motor. Jeg er ferdig trent. Og maten er ferdig. Yes, ass. Au. Ja. 10 av 10. By moi. Ok, nå har dere et unikt innblikk til mitt favorittrom her på Olympiatoppen. Her er det så mye gøy. Det er liksom turnapparater og slakline og alt sånn der air-sak og ja, basically alt jeg er dårlig på. Så jeg hadde litt sånn elsk-hat-forhold til dette rommet, fordi det er veldig mye gøy man kan gjøre, men det er også veldig mye hard styrketrening som kan bli gjort når man har sånne kreative styrke- og mobilitetsfolk som jeg er så heldig at jeg får trene med. Så her, og de ringene, og altså
Ja, jeg tror det er opp til 3 ganger at jeg har trodd at jeg har fått rabdo her. Senest for et par uker siden. Da var jeg sikker, nå har det skjedd. Nå har jeg fått rabdomyolyse i armene. Hadde ikke det da, var bare litt støl. Og sliten. Ikke tenk på det. Ok, nå har jeg hatt styrkeferdig, gått litt på rulleskjemølla, og nå skal jeg få litt massasje. Og så er min arbeidsdag over. Og massasje, by the way, er ikke sånn digg massasje. Det er sånn vondt massasje, sånn du ikke vil ha, på en måte. Så det er ikke noe, det er ikke en del av jobben å være på spa, liksom. Det er pain. Ja, men det trengs. Da er det høst, og Kollen-tåka er tilbake. Oi, det var en spennende style jeg hadde her nå. Ja. Ser man kul ut med hjelm? Nei, man gjør jo ikke det. Jeg skjønner ikke, gutter blir ofte kjekkere med hjelm og briller og alt sånn, mens jeg vet ikke hva jeg blir. Jeg blir i hvert fall ikke vakrere. Ingenting blir som litt VM 2029 i tåke og sol. Ny dag og enda en dag i bomberommet. Den følelsen når den vifta går av. Og så nummer 2. Hei forresten. Nummer 2. Hør nå. Det er bedre enn kjøkkenvifta. Dagens økt gjennomført. Hei, Ina! Hei! Hva gjør du? Jeg kutter blomkål. Ja, så rart. Det gjør jeg jo. Ok, nå står vi begge og lager middag. Så hvorfor ikke lage middag sammen? Vi har blomkål, hummus, sykt digg gryte her. Og søtpoteter i airfryeren. Hva er på din meny, Ina? Noe ikke av det samme, bare ikke sånn gryterett. Noe søtpotet, blomkål, ris, Nydelig. kanskje litt sopp. Ja. Så ja, hva har vi gjort? Vi har brettet klær. Ja. Hengt opp klær. Alt som var kjedelig å gjøre alene har vi gjort sammen. Nei, genialt. Årets første dag med is på bilen og i løypa.